Da har hjelpelærerne blitt ferdig med både øving 1 og 2, og det gjelder både Kristiansund og Molde. Slik at jeg ser at du, Kristanna i Kristiansund har sagt fra og at du er ferdig. Og at dere i Kristiansund kan bare hente øving 1 og 2. Når dere går inn på fronter for å sjekke om dere har fått godkjent eller ikke, så må dere logge dere på. Og grunnen til det er da at jeg vil ikke at en godkjent liste skal ligge åpent ut på internett, så det er lukka. Så det eneste måten dere har muligheten til å sjekke om dere har fått godkjent eller ikke på, er å virkelig logge dere på fronter og gå på 950 godkjent liste. Når du går på 950 godkjent liste, så får du øvingene opp. Og når du trykker på respektive øving, så ser du der om du har godkjent eller ikke. Ta kontakt med hjelpelærerne, og ikke med hvis det noe lurer på, for det hjelpelærerne som retter. Det hjelpelærerne som godkjenner, og det hjelpelærerne som oppdaterer godkjentlista. Og er det noe som er feil på godkjentlista, og sier at nei, jeg har noe levert inn, nei, man har ikke fått godkjent allikevel, og det står noe OK på arket, så ta det med dem, så de får oppdatere godkjentlista og korrigere. Det gjelder både Kristiansund og Molde. Greit. Da går vi til dagens tema, og jeg har nå skrevet, vi har kommet nå til kapittel 6, og det gjelder simultane sannsynlighetsfordelinger. Hva er et annet ord for simultan? Er noen som husker det? Vi kan slå opp faktisk på første siden der, og se på det ordet, for jeg vil føye til en ekstra ting. Så hvis vi går på første siden der, så er det simultan. Hva betyr simultan? Er det noen som husker det? Simultan, hva betyr det? Samtidig, ja. Det er helt rett. Så simultan betyr samtidig, altså når x-en har en verdi og y-en har en annen verdi samtidig. Så det som skiller det her kapittel 6 fra kapittel 5, er at her har vi to variabler, x og y. Altså det er multidimensional analyse, eller flere størrelser. Det vi gjorde i kapittel 5 var å finne e av x, var av x og så videre, men det var én variabel, x. Så det vi kan skrive her, som er litt uoffisielt, som vi ikke har skrevet i kompendiet da, at simultane sannsynligheter dreier seg om todimensjonal situasjon eller mer. Todimensjonal situasjon, det er uoffisielt og egentlig bare en huskeregel, for det mer presise er vi har flere stokastiske størrelser, altså mer enn én. Så det å skrive todimensjonalt, da forstår vi hva vi mener, men egentlig burde vi skrive flere stokastiske størrelser samtidig. Og det behøver ikke være to heller, det kan være tre eller fire eller fem, eller egentlig ubegrenset i prinsippet. Så det kan vi skrive helt på overskriften her oppe om dere vil, som en huskeregel på side 153. Simultane betyr samtidig, og simultane da har vi minst to. Altså vi har en x og vi har en y, og vi kan ha en z der for den saks skyld. Da går vi til side 161 og går til uavhengighet og ser litt på det vi så på forrige gang, uavhengighet. Jeg har skrevet det opp her, og da er hovedpoenget her nå. For to stokastiske variabler x og y, så er uavhengighet per definisjon det her. La oss se hva som står. Det betyr at her er det og sannsynligheten, altså at vi har den stokastiske variabelen store x, har den lille verdien lille x, og samtidig den andre stokastiske variabelen store y har verdien lille y. Og det er lik bare produktet av dem. Og hvis det går an å skrive det på produktform, da
x og y uavhengig. Dette jeg skriver nå, står ikke eksplisitt i kompendiet. Og det som ikke står i eksplisitt i kompendiet, det er ikke alltid at den simultane sannsynligheten P av x, y, for ofte skriver vi det her på kortform på denne måten. Det er ikke alltid at den kan skrives på produktform. Som regel så gjør den ikke det faktisk. Vi kunne også sagt, det er ikke alltid, som regel så kan ikke P av x skrives på produktform, eller ikke alltid at den simultane sannsynlighetsfordelingen kan skrives på produktform. Ikke alltid. Men dersom man gjør det, da er de stokastiske variablene uavhengige. Men dersom den gjør det, altså kan skrives på produktform, så er x og y uavhengig. Ikke alltid at p av x og y kan skrives på produktform, men dersom den kan gjøre det, altså dersom p av x kan skrives på produktform, som den ene gangen den andre, da er den per definisjon uavhengig. Er noen som har lyst til å rekke opp hånda og fortelle meg hvorfor har jeg på samme tavla skrevet opp dette her? For dette dreier seg om noe annet. Dette dreier seg om helt andre statistiske størrelser, og de statistiske størrelsene vi så på et tidligere kapittel, det var A og B som var begivenheter. Så dette her er altså mengdelære. Kan vi skrive her? Parentes. Mengdelære. Og da hadde vi blant annet Venn-diagram. Venn-diagram brukes vi for å illustrere og visualisere mengdelære. Og det her er på en måte en annen business i den forstanden at det er andre statistiske størrelser vi ser på. Men de hadde også et maskineri til disse statistiske størrelsene. Altså vi hadde mange formler. Og vi hadde en generelle multiplikasjonssetning som sier det her. Og da har jeg lyst til å spørre dere spørsmålet. Når gjelder den generelle multiplikasjonssetningen? Når? Altid. Bra. Så hvis vi stjæler litt mer tavleplass, alltid. Og så setter jeg bare en pil dit. Den gjelder alltid. Uansett. Så lenge vi snakker om begivenheter, så gjelder den her alltid. Og dette her er som vi husker, og statement. Lurer på om vi får plass til det, og. Neste spørsmål. Dette er den spesielle multiplikasjonssetningen. Når gjelder den? Den spesielle. Jeg har ikke skrevet noe her med vilje, for det skal vi gjøre sammen. Dette er egentlig repetisjon av mengdelære, men det er veldig sunt for å se analogier. Dette er den spesielle multiplikasjonssetningen. Når gjelder den spesielle? Gjelder den også alltid? Når gjelder den? Når A og B er
Yes, når A er B, A og B er uavhengig. Det er helt rett. Så han sier helt riktig der på bakerste benk, når A og B blir givet at A og B er uavhengig, da gjelder denne. Det er rett. Så la oss skrive det. A og B uavhengig. Er dere som husker hva det betyder matematisk? Hva betyr det matematisk i mengdelæresammenheng at A og B, begivenheten A og B er uavhengig? Det er helt rett som du sier. Men hva betyr det matematisk? Vi har altså en ligning for det. En definisjonsligning. Hva var ligningen for at A og B er uavhengig? Vi kan nesten, ser du at det står egentlig nesten her? De ligger faktisk innebygd her. Vi trenger ikke slå opp og blå en gang. Det står på tavla. For B, alek B, det er greit. Her skal jeg skrive noe. Hva er den matematiske ligningen for at begivenheten A og B er uavhengig? Ja, det er helt riktig som han sa på bakersbenk igjen, så la meg repetere det. Og han sa det at dersom sannsynligheten for at A gitt B, altså denne øverste, dersom den er lik bare P av A, da er vi uavhengig. Og da vil denne karen her gå dit. For det her betyr jo, altså B-en, det er på en måte det vi vet. Husk akkurat det, at den karen der, det er det vi vet. Så det står for høyre. Sannsynligheten for at A inntreff, gitt at vi vet B, det er bare P av A, uansett om vi vet B eller ikke. Det er samme tingen. For sagt på en annen måte, sannsynligheten for at aksjekursen til Brunvoll går opp er helt uavhengig av om at et lyskryss i Shanghai er ødelagt eller ikke. Litt satt på spissen. Altså, gitt at vi vet at lyskrysset i Shanghai er ødelagt, hva er da sannsynligheten for at Brunvoll sine aksjer øker? Jo, det er bare det er lik sannsynligheten for at aksjene til Brunvoll øker, uansett om vi vet om Shanghai-lyskrysset er i orden eller ikke. Det betyr ingenting. Det er helt uavhengig. Selvfølgelig. Og dette er den matematiske ligningen, og da ser vi at den generelle som gjelder alltid, da ser vi at dersom det er uavhengighet, så vil denne redusere seg til denne. Husker dere at de spurte dere, trenger vi egentlig den setningen her? Eller greier vi oss bare med denne? Greier vi oss bare med denne? Egentlig? Ja, vi greier oss bare med denne. Og grunnen til at vi greier oss bare med denne, er da at alt sammen ligger innebygd her. Den spesielle er bare et spesialtilfelle, derav navnet. Den spesielle multiplikasjonssetningen er bare et spesialtilfelle. Er bare et spesialtilfelle av den generelle. Så alt ligger innebygd her. Men det spesialtilfellet er så viktig å bruke så ofte at det fortjener eget navn. Den spesielle. Man legger merke til en ting. Når de er uavhengige, da er det bare produkt av den ene ganger et produkt av den andre. Det er liksom ikke noe mix mellom to ting. De liksom separerer seg. Så det er separert. De vil ha det som et huske, bare som en huskeord. Separert. Og det er bare en multiplikasjon mellom den ene og den andre. Så går vi over hit.
Det her en tilsvarende ligning, man dreier seg om noe helt andre størrelser. Det dreier seg om stokastiske variabler, dette her. Og det en helt annen business enn mengdelære. Men på tross av det faktum at mengdelære og begivenheter A og B en helt annen business, så ser jeg at når vi går over til stokastiske variabler, så faktisk maskineriet veldig likt. Det helt analogt. Det en bra symmetri mellom dem. Så har vi det ene, så greier vi liksom å skjønne hvordan det fungerer i den andre verdenen. For dersom, for hvis vi ser her, på venstre siden så det og, på venstre siden så det og. So far, so good. Det likt så langt. Så går vi på høyre siden når vi har uavhengighet. Jo, det bare et produkt. Og sannsynlighet jo assosiert med ganging. Eller er pluss. Men her det og, at da det ganging der. Og det ganging der. Så og ganging, det også likt. Og når det uavhengig, så det sånn at da kan de separeres. Da har vi bare en x-avhengighet her, og bare en y-avhengighet her, uten mix. Så da ser vi at vi har bare en x der alene som er separert, og bare en y der som er separert. Men det jo nettopp det som tilfellet også her når vi har uavhengighet mellom to begivenheter. Så det nesten sånn at vi kan bare bytte ut A med X. Også her har vi egne symboler for union og snitt, altså og eller. Så det en egen notasjon og business for begivenheter. Men det jo også det dreier seg om dette her. Og det her også og. Så vi ser at det egentlig helt likt, men litt forskjellig notasjon bare. Bare for å skille den ene verden fra den andre verden. Eller slikt. Det dette som jeg prøver å få dere til å forstå at, ja, du har helt rett, det mye formler. Men du, verden, se hvor likt det da. Så har vi liksom, skjønner vi formlene i den ene sammenheng, så har vi egentlig en helt ny verden, helt gratis. Så har jeg lyst å bare repetere kort det eksempelet vi så på sist gang. Og det eksempelet vi så på sist gang, det var... Skal vi se? Det var det her med Vyrt i Kristiansund. Så så vi det at det var leveringstid på spesialutstyr til offshoreindustrien. Og det både Vyrt og Tuls i Kristiansund som leverer dette. Og i den sammenheng så hadde jeg en tabell. Og den todimensjonal da, i den forstand at det to stokastiske variabler som inngår. X, firma 1 og 2, og Y, leveringstid. 0, 1 eller 2 dager leveringstid. Og så regnet vi ut en del ting, og når vi kom helt på slutten, så spurte vi spørsmålet, og valg av firma og leveringstid uavhengig? Og det et standardspørsmål som interessant å spørre både på i virkelige liv og ellers. Valg av firma og leveringstid uavhengig? Og da skriver vi her, teste uavhengighet. Teste uavhengighet. Og så skriver jeg her parentes mellom stokkvar. Og da så vi det at det vi må da teste, så vi på side 159. Og er på side 159, side 159 i kompendiet. Det vi da må teste, det om, ok, først da regner vi ut den siden, og så får vi et tall. Et eller annet tall. Så vi bare regner ut den siden for seg selv. Så regner vi ut den der siden for seg selv.
Og så ser vi, tallene de samme? Hvis tallene de samme, da det likhet her, og da de uavhengige. Hvis de ikke lik, så motsatt konklusjon. Så det ja eller nei. Så det vi gjorde, vi tok og testet, vi så da, steg 1, romertallet 1 er dette, så tok vi og testet x lik, tok et eksempel da, x lik 1 og store y lik 0, og så fant vi bare ut fra tabellen at det 0,1 fra tabellen. Så den siden der var enkel, det var bare å kikke i tabellen, og så var vi i mål. Halvveis. Steg 2. Ja, men vi hadde også regnet ut. Vi hadde også regnet ut hva sannsynligheten for at de velger firma 1, som vi tror var Tools, fant i tidligere oppgave, og der ser dere det typiske er. Det er to plasser vi får informasjon på. Punkt 1, det er i oppgaveteksten. Der ligger informasjonen, og i tabellen. Det var den ene kilden vår til informasjon, det er oppgaveteksten, inkludert tabell. Punkt 2. Den andre plassen vi kan finne informasjon, det er de tidligere oppgavene. Og det er nesten alltid, ikke absolutt alltid, men nesten alltid, sånn at en oppgave som er litt lenger ned, altså oppgave E, F og G, da har vi begynt å bruke det som er over. Og vi fant tidligere at sannsynligheten for at en kunde velger Tools uavhengig av leveringstid, var 0,5, og da sa vi at ja, de deler markedet broderlig 50-50. Og så ønsker vi å finne sannsynligheten for at du får, hva er det her sannsynligheten for? Er det noen som husker hva Y var? Det var leveringstida, riktig, leveringstid. Så når Y er lik 0, så betyr det at da får du levert på dagen. Altså de trenger 0 dager, de har det på lager. Vær så god herre varen, du får det nå. Og hva er sannsynligheten for at du får levert varer på dagen, uavhengig om du kjøper det på Tools eller Vyrt? Jo, det regnet vi ut av i oppgave foran, og vi fant at det var 0,3. Så nå bruker vi bare informasjon fra tidligere, og så regner vi ut da, produktet. P av x ganger P av y, for det er jo det som er per definisjon, at de separerer seg. P av x lik 1 ganger P av x lik, nei, y lik 0. Det er jo da det samme som 0,5 ganger 0,3. Oi, sånn. Og det er lik 0,15. Hva er konklusjonen? De er ulike. Hva er konklusjonen? Avhengige eller ikke avhengige? Ja. Ikke uavhengig, det vil si avhengig. Det er rett. Så det vi gjør her, det er å bare teste om definisjonen er oppfylt eller ikke. En liten ting til. Vi her i oppgaven foran så fant vi sannsynligheten for P av X lik 1. Også sannsynligheten for at han velger Tools, tror jeg, som firma 1, tror jeg det var.
Og det her sannsynligheten for at vi får levert på dagen, uansett om vi bruker det ene eller det andre firmaet. Men hvis vi faktisk ser på det vi får oppgitt i den oppgaven der, så jo dette her, hvis vi ser på den tabellen som vi faktisk får oppgitt, så ser jo tabellen sånn ut, altså vi får oppgitt bare den simultane sannsynligheten. Og da spør jeg dere, gitt at det denne vi vet alle verdiene for den her. For det den tabellen her sier, det P av x, y, som vi bruker å skrive på den formen her. Kortnotasjon. At det todimensjonal, ikke sant? Der, om du vil. Der bare en liten huskeregel, altså. Der, og sånn. X og y, det to stykker. Så når vi har simultane, så er det minst to, og vi skal nesten bare holde oss til to, kanskje tre. Men i prinsippet så er det også flere. Og da ser vi at vi har jo det denne simultane, den simultane sannsynligheten vi har oppgitt av verden, og ikke noe annet. Så hvordan kommer vi da oss derifra og dit? For tabellen gir nå bare og sannsynligheten. Altså den todimensionale, så hvordan kommer vi fra todimensional til endimensional? Altså vi går reduserer antall dimensjoner om du vil. Så hvordan vi kommer fra to dimensjoner til en. Er noen som husker det? Fra to dimensjoner til en. Hvordan kommer vi oss fra den ene til den andre? Vi har oppgitt tabell, og tabell er todimensjonal. Hvordan finner vi p av x lik 1, for eksempel? Hvordan definisjon har jeg lyst til å skrive opp noe som vi lærte om forrige gang? Slå opp på side 158, alle sammen. Side 158. Så definerer oss vi en ny størrelse som kalles marginalfordeling. Skriver kortnotasjon her på tavla. Marginalfordeling. Og den da starter vi da med at x og y er lik stokkvar. Skriver det på en litt annerledes måte. Litt kortnotasjon her på tavla. Og det vi gjør da x, y er lik stokkvar. Det er litt for at vi skal være klare over hvilken verden vi er i. Ok, vi er i stokastisk variabelverden. Og hvis vi nå ønsker å finne bare den endimensionale, kan vi skrive 1d her om du vil. Gitt at vi har den todimensionale, for eksempel i en tabell sånn som dette. Hvordan kommer vi fra 2 til 1, og så går jeg takk ned, redusere. Når vi har p av x, y, den har vi. For vi har, denne kjenner vi. For eksempel tabellen vår. Der. Hva gjør vi? Summerer bort y, for her har vi både x og y, mens der har vi bare x på venstre sida. Så det vi gjør, vi tar der og summerer bort y. Det betyr at vi summerer over alle mulige y, alle mulige leveringsdager. Som er 0 leveringsdager, 1 leveringsdag eller 2 leveringsdager. Så det betyr, hva er sannsynligheten for at vi velger firma 1 for eksempel, Tools? Uavhengig av om den leveres 0, 1 eller 2 dager.
leveringstid på trusselykbar. Så akkurat sånn som du helt riktig sier, det at vi summerer bort, det er språkbruk som brukes i den sammenheng. Det er at den karen her, språkbruken for det her er at Y summeres bort. Y summeres bort. Og det betyr at siden venstresiden er kun avhengig av X, så er høyresiden også det. For at Y-en summeres bort. Dette blir veldig teoretisk, så vi skal ta et eksempel. Men før vi tar et eksempel, så skal jeg ha 2,5 minutter til med teori. Og det er på side 162. Og det er faktisk noe vi har sagt om før, generelle forventninger. Og hvis vi ser da på den vi har her på side 162, den definisjonen der, så er det 6,2 generelle forventninger. Og du ser at det jeg har skrevet på 100 og ligning 6,17 der nå, altså den ligningen der, den er ganske komplisert. Men jeg har lyst til å skrive den ligningen der på en alternativ måte, slik at den er litt mer forståelig på en sånn halvmatematisk måte, og det er god plass under, så dere kan skrive følgende setning under. Vi skriver ikke opp igjen 6,17, så rett under så skriver vi det her på halvmatematisk. Skriv den setningen der rett under 6,17. Rett under den der. Der har vi plass. Og igjen vil jeg si, grunnen til at dette ikke står i kompendiet, at vi kan nesten ikke skrive ned sånt i et offisielt kompendium, fordi at dette her er egentlig ikke helt matematikk. Det er sånn halvnorsk. Men det er veldig god, gir en veldig god innblikk i hva ligningen sier, og det er en god huskeregel. Men jeg har lyst til å bruke mindre og mindre huskeregel, for det at jeg vil heller si, kalle det forståelsesregel. Så la oss se på det. Her er det flere punkt. Punkt 1. Når det står noe her, da er det det samme noe som står der, uansett hva dette noe er. Det er punkt 1. Så whatever står her i argumentet, det er det samme noe som skal stå der. Det er punkt 1. Punkt 2. Her har jeg skrevet vekt. Og jeg har lyst til å skrive et pil ned sånn, som punkt 2. Og hva skal jeg skrive her? Ett ord jeg er på jakt etter. Hva slags ord vil dere skal skrive? Hva er vekt for noe? Det er ett ord jeg er på jakt etter. I stedet for vekt, hva slags ord skal jeg skrive her? Ja, det er helt rett. Og det jeg sa på første benk er følgende ord.
Sannsynlighetsfordeling. Det helt rett, som ble sagt fra første benk. Og hun sa sannsynlighetsfordeling. En sannsynlighetsfordeling er bare en vekting. En sannsynlighetsfordeling kan være flat vekting. Det er greit. Altså, alt er like mye. Det er en mulighet. Eller det kan være at vi har forskjellig vekting, og det er mest vanlig, kanskje. For eksempel at noen oppgaver på eksamen teller mer enn andre, altså oppgaver vektes. Så en sannsynlighetsfordeling er bare en vekting. Men dette her har vi sett før. Så hvis vi har endimensjonal situasjon, la oss se på bare en endimensjonal situasjon nå, og det har dere muligheten til å skrive her, for jeg tror det er god plass på side 162. Så skal vi skrive to eksempel. To eksempel, og det tror jeg dere får plass til. Eksempel 1. Hvis vi skal skrive forventninga til e av x, det er jo den endimensjonale forventninga. Altså forventninga bare til én stokastisk variabel, og da er det summe i fra 1 til n av xi ganger p av x lik xi. Ja. Det er eksempel 1. E av x er lik sum over i, i for indeks, xi ganger p. Og så hvis dere vil, så kan dere skrive 1d her nå. Og med det mener jeg det kun én stokastisk variabel det her dreier seg om. Neste. E av for eksempel x ganger y. E av x ganger y. Og nå blir det her litt vanskeligere. Og nå er vi nødt til å tenke oss om. Men det er fortsatt på den formen som vi sa. Ok. Her skal, la oss starte baklengs, for det er litt bedre. Hva slags vekt skal stå her når vi har todimensjonal? Hva slags vekt skal stå her bak? For det er fortsatt på den formen der. Hva er vekta her nå? Er det p av x, sånn som her? For her har vi jo både x og y. Ja, hvis vi har både x og y der, da må det være noe x og y her på andre siden. Hvordan vekt skal stå der borte? P av x, eller p av x, y? X, y, ja. Så her må det være p av x, y, y, y. Jeg skal forklare så er det i-ene ganske snart. Så da er vi ferdig med vekta. Fordi at siden det er to stykker her, så er det to som må vektes her. Ok. Så går vi baklengs. Så da er vi ferdig med vekta. Noe, hva er noe i vårt tilfelle? X ganger y, ja. Så det som skal stå her, er jo det samme som skal stå der, bare på komponentform, eller i verdiene til den stokastiske variabelen, nemlig xi ganger y, j skal det faktisk stå. Jeg skal straks fortelle hvorfor det skal stå j der. Men la oss ikke tenke på det nå, for det er bare for så vidt bagateller, detaljer. Dette er vektinga. Siden det er to stykker der, så må det være to stykker der. Når det er noe der, så er det samme noe der. Jo, men når det er xy der, så må det være xy der. Og så er det bare det siste vi skal summere. Men her har vi to variabler. Vi skal både summe over alle x-er, men det er ikke nok. Vi skal også summere over alle y-er. Og siden vi har altså to variabler, så blir det først
en summe over alle x'er og summe over alle y'er. Dette sum over alle x'er. Og dette sum over alle y. Med andre ord, sier vi nå, og det jeg har lyst til, det fikk jeg dessverre ikke plass til her, hvis det ikke visker da. Kanskje vi skal bare respondere oss på oss det. Her står det 1D. Hva skal stå her? 2D i parentes. Husker dere overskriften som vi akkurat har visket ut her, dessverre? Men husker dere hva som sto der på overskriften? Hva vi skrev helt i børjan av timen? Simultane betyr samtidig, det greit. Men sannsynlighetsfordeling av parentes. Todimensionale eller mer. Altså minst to. Minst to. Og her har vi et eksempel på to. Hvis vi har hatt tredimensjonal, hvor mange summer har vi fått da? Tre. Hvor mange argumenter har vi fått inn i vektinga? Tre. X, Y, Z for eksempel. Det er helt rett. Er dere enige i at uansett antall dimensjoner, så kan alle skrives på den der litt generelle formen her. En forventning av whatever kombinasjon av x, y og z og g og h og alt mulig rart. Det er det samme som det samme noe ganger den tilhørende vektinga. Altså den tilhørende endimensjonale vektinga, eller todimensjonale vektinga, eller tredimensjonale vektinga. Men formen på begge disse to her, er på denne formen. Begge skrives på denne formen der, men litt annerledes avhengig av antall dimensjoner, eller sagt på en mer presis måte, avhengig av hvor mange stokastiske variabler vi ser på. I neste time skal vi ta et eksempel, så tar vi pause.